mottatt smoke pins med posten i dag. Her er 27 stykker opp i pakken. Og de kommer fra Danmark da, har betalt ca. 560 kroner for de, så det er en god 20 kroner stykke for en smoke pin. Ja. Og sånn ser de ut. De kan vel være en, jeg vet ikke om de er en 10-12-15 centimeter høye. Og som en sigar. Så nå blir det spennende å se om de er så effektive som det ser ut på de videoene jeg har sett. Ja, da er det tid for å prøve å røke bacon med smoke pins. I den forrige videoen så laget vi jo denne, dette som ikke er en røykeovn, men som en røykbeholder. Så nå er det å prøve å få satt fyr på dette, og så skal vi se om vi kan få til å røyke. Litt kaldt her i dag, derfor må jeg plassere det i solen. Kanskje litt vanskelig å tenne og filme samtidig, men vi får se om vi får fyr på den. Ja, vi måtte holde den litt horisontalt for å få fyr på den. Nå skal vi se om vi kan få det til glød her. Sånn. Nå tror jeg den er bra. Nå får vi prøve. Det er sikkert ikke slett å se, men det skal komme røyk opp her nå. Nå kjenner jeg på lukten, så nå får jeg henge baconet ned i. Ja. Fortsatt med en hånd, så har jeg da hengt baconet på disse krokene i toppdekselet. Og så får jeg få det ned i her. Og jeg ser det røyker opp av pannen her. Eller av røykeovnen. Kommer litt røyk opp her nå. Kanskje ikke så lett å se, men det kommer faktisk røyk opp her. Og så vil jeg ta og så lukke igjen trekken. Så vi håper at dette fungerer. Ja, da har røykingen pågått i 90 minutter. Og ifølge det så skrives i oppskrifter, så skal en sånn smokepinn svare i 90 minutter. Så det blir litt spennende å se hvor langt den er kommet. Ja, det ser faktisk ut som det er fortsatt litt igjen på den. 10-15 minutter kanskje. Så må det fortsette. Ja, etter et par timer med bacon inne så hang jeg også ut to skiver med Norvegia. Så de har hengt nå i 7 timer i røyken. Baconet, det røykes fortsatt. Det skal ha litt lengre tid. Men som sagt, dette er vanlig Norvegia, men han har fått en litt mer gulbrun farge. Så det skal bli veldig spennende å smake. Ja, det er nå blitt dagen etter røyken. Og baconet har jeg tatt ut. Det henger her. Ser veldig flott ut, lukter veldig godt. Og det hang faktisk i røykeovnen i hele natt. Selv etter at den siste smokepinnen var brent ut, så hadde jeg luftingen her på fullt. Og så hadde jeg fått hengt og lufte seg i natt. Og nå skal det jo også modnes i 10-14 dager. Så jeg får ikke prøvet i dag, men det lukter veldig godt, og det ser veldig godt ut.
litt videre på at det tar fyr da, men i går bare hadde jeg en enkel liten metallplate liggende her, og jeg vet å lage en rund metallplate med litt oppøyde kanter, som en tallerken, og så vil jeg feste denne her holderen for smokepinnen på den platen, sånn at jeg kan ta det ut og tømme det.